I dag kommer det en kondisøkt. Vi skal kjøre 6 ganger 4 minutter i motbakke. 4%, 5% stigning, 4 minutters drag. Kjør gjerne 2 minutter pause sånn at du er godt utvilt per drag. Og ikke ta i fart, for da blir du bare stiv i låra med en gang. Da økta er ferdig, jeg anbefaler at du tar en sånn 5-10 minutter nedjogg i hvert fall, så at du blir kvitt slagstoffer i muskulaturen og sånn, sånn som har dratt på deg i intervallen. Så er du klar for neste økt raskest mulig. Husk at det er det du kan gjøre mye av, det blir god av, og du er avhengig av kontinuitet hvis du skal oppnå gode resultater på lengre løp.